1. mars er søknadsfristen for videregående opplæring. Utvalget er stort. Det kan være et vanskelig valg for ungdomsskoleelevene å velge hva skole de vil gå på neste år. Har du søkt på videregående skole? Ja, det har jeg. Hvor har du søkt? Jeg har søkt på Almen på Kåpøy. Var det et lett valg? Har du vært i tvil? Nei, det var et ganske enkelt valg. Hvorfor søkte du der? Fordi at jeg synes at det ser ut som en grei skole, og så har jeg lyst på studiekompetanse. Ja, jeg har søkt på videregående. Hva er det du har søkt? Bygg og anlegg. På hva? Ja. Har du vært i tvil? Var det et vanskelig valg? Nei, det var ganske lett. Jeg visste det med en gang. Har dere søkt på videregående? Ja, jeg søkte faktisk nå nettopp. Hva er det dere har søkt? Jeg har søkt idrett i Kåpervik. Og jeg søkte på studiespes i Kåpervik. Har dere vært i tvil, og var det et lett valg? Ja, jeg synes egentlig at det var ganske vanskelig, for jeg vet ikke hva jeg skal bli nå. Så det er liksom, jeg har tenkt mye på det da. Jeg har visst hele veien hva jeg skulle gå på, så det var ikke noe vanskelig. Det er ikke bare ungdomsskoleelevene som må velge hvor de vil gå. Og videregående elevene må velge hvor de vil gå neste år, og hvilken retning de vil gå. Ja, jeg har søkt læreplass mange forskjellige plasser. Jeg har søkt læreplass mange forskjellige plasser. Vet dere om dere får det nå, liksom, eller hva tid får dere vite? Nei, fristen på de fleste er 1. mars, så jeg har ikke fått vite det enda. Jeg har søkt industrimekaniker de fleste plassene. Og så har jeg søkt kranfører hos Statoil, der har jeg fått intervju den 29. februar. Jeg har søkt som platarbeider på Able, og der satser jeg på å få intervju. Tror dere det er vanskelig for andre å bestemme seg? Ja, vi søker jo læreplassene, men jeg tror det er vanskelig for oss også, fordi vi har vært sånn bredt, eller mye valg. Så det er vanskelig å vite hva du har lyst til å bli, liksom, og du får ikke gå innom alle tingene. Så det er kanskje vanskelig å vite hva du har lyst til å bli, men jeg føler når jeg har trivet best med industrimekanikeren og har vært igjennom det. Så derfor har jeg søkt på det. Jeg har søkt helsefagarbeider. Jeg har søkt ambulanse. Er det et vanskelig valg? Nei, ikke for meg. Nei. Tror du ikke det er vanskelig å ta andre linjer nå og bestemme seg? Ja. Ja, det er vel jeg tror. Det er vel vanskelig uansett hvor du er nesten. Det må være vanskelig på TIP for eksempel, for det er masse linjer du kan gå på bygg og masse forskjellig. Har dere søkt neste år? Ja. Ja. Hva har dere søkt da? Jeg har søkt okra. Jeg er god. Ja, var det vanskelig valg? Jeg synes ikke det. Ja, jeg så litt mellom Kåpervik og her, men jeg valgte til slutt her. Tror dere det er vanskelig for andre linjer å bestemme seg hva de vil? Jeg tror egentlig det er vanskeligere for det, for vi har jo bare en vei. Okay. Ja. Men det er sikkert lettere for Kåpervik, for det går sikkert bare 3 år. Ruth Odland er jurådgiver på Åkrehamn videregående skole. Mange elever kommer innom kontoret hennes for å få hjelp med det vanskelige valget. Er det noen som ikke har søkt enda? Ja, nå er det en uke igjen, så det er faktisk 35 stykk på skolen her som ikke har søkt. De fleste bestemmer seg. Er det mange som kommer her til deg og er i tvil hva de skal søke videre? Ja, det har vært mye besøk, spesielt uka før vinterferien. Men det er en del som kommer nå. Men har du noen tips til deg som kan være i tvil? Det jeg sier til deg, det er jo at de må tenke på karakterene, og hva vil de bruke det til, altså hva er målet? Hvis du vil gå på det VG2-kurset, så er det den retningen, og det er de fagene etterpå. Men som ofte så finner de ut av det selv, når vi har diskutert litt og snakket litt, og tegnet, ikke minst tegnet opp de ulike veiene, så faller de til ro og sier at jo, jeg tar den retningen. Og så er det å huske på det, at da har du begynt på noe, og du underveis finner ut at nei, dette var ikke noe. Så har du jo sjanse til å ta et omvalg. Men det er viktig å gå helt inn til kai med flagget til topps, og avslutte med gode resultater. For det kan jo lønne seg en gang.